Ian. Thank you.
Sí, no me voy a entrar. Vamos a hablar. Falta la ley, que si es el plan, no lo hago. Vai, vai. Jeg håper bare at den går igjen fint nå. Vi er i hvert fall gjennom så langt. Jo, jeg takler nok et... Da er jeg på 70. Da er jeg nede på 70. Ja. Ja. Nei, det koster. Det koster. Du bør ha det, ja. Han har litt attitud, vet du. Han har litt attitud likevel, som om det var vant. Ja, kostet det litt frivåten ut dit. Det er tung. Det er den verste frivåten når du har vært og skal ned i lang dekk etter en lang vannprøve. Han blir liggende da. Yeah.